Velkommen til aller første forelesning i IB151, praktisk programmering. Og det her er meningen skal være gøy. Jeg ikke sikker at jeg klarer å vekke entusiasmen hos dere. Jeg skal prøve. Men det er jo grunnen til at vi liker å forelese det her, det er at programmering er gøy. Men det betyr ikke at det er lett. Det er abstrakt. Det er viktig å være pinlig nøyaktig. Feilmeldingene du får kan være kryptiske som bare det. Men når du først får det til, så er det himla gøy. Når du får de her verktøyene våre, som alle sammen er styrt av datamaskiner, til å gjøre det vi vil, da begynner det å bli gøy. Om det nå er å lage en app på telefonen som alle sammen skal gjøre, om det er å lage et program på PC-en din så du jobber mer effektivt enn alle andre, eller bare å lage en makro som gjør at du blir helten på jobb, så er alle de tingene her ekstremt tilfredsstillende. Og så er det veldig kreativt. Og jeg vet at man liker å tenke på folk som holder på med data som folk som spiller og trimmer for lite og sånn, men det er ingen sammenheng der. Du kan velge å spille, men du kan også velge å gå på fjelltur. Du går begge deler veldig fint, og samtidig programmere. Og det kurset her, det heter ikke innføring i programmering, eller det heter ikke datastrukturer og algoritmer, selv om det er kjempegøy. Det heter praktisk programmering. Så det betyr at mesteparten av tiden så skal vi gjøre det. Skal vi ta på læreboka? Det kan vi gjøre. Pensum. Ja, vi må bli enige om én ting først. Dette er navnet på språket. Altså for å programmere så må vi velge oss et eller annet språk. Og det er mye å velge mellom, ikke sant? Du har gamle språk. C for eksempel. Eller C++. Det også er gammelt. Og så C-sharp er litt nyere. Og Java kom før C-sharp. Og så kan du gå kjempelangt tilbake og begynne med Fortran. Det er det nesten ingen som gjør, bare sånne som meg. Og så har vi alle de her skriptspråkene, om det er Perl, som er kjempegammelt, eller vårt språk da, som vi ikke vet hvordan vi skal si enda. Ja, eller Ruby, eller Lua, eller PHP, som dere kan lære til våren. Men vi skal altså ha det språket her som, enten så er det Python, eller så er det Python. Og det er jo lite pedagogisk å kalle det Python. Så da går vi for Python. Og det er også nesten logisk for det språket som heter Perl, P-E-R-L, altså er perle. Der sier vi ikke perl, vi sier Perl. Så det er et engelsk navn, vi kaller det Python, men det kan tenkes det glipper av og til, og så sier jeg Python, og det føles kanskje ut som Python av og til også. Men det er et av de bedre språkene. Så vi kaller det Python. Learn Python the hard way. Nå har jeg lenka rett til boka. Hvis dere ikke får opp den siden her, så er det for at dere har glemt å klikke på det. Ok, skal vi vise det kanskje? Det er jo muligens noen som sleit litt. De kom hit. Og så, hvor skal man klikke for å lese boka? Da kan du for eksempel klikke der på den grå saken. Den boka her er helt gratis. Det er ikke spesielt mye reklame som ligger der, men dere kan få en trykt utgave med videoene, offline-kapasitet og så videre for $30. Det er ingenting. Så vurder det. Men i utgangspunktet så bruker vi den her. Og jeg ser det er utrolig vanskelig å se. Opptaket blir i hvert fall greit, og dere ser det greit på skjermen hjemme. Den her er litt artig bygd opp, for det står bare exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 til 50 eller noe sånt. Det er halve kurset cirka. Å gå gjennom det. Så hver oppgave kunne dere egentlig ha gjort selv. Men jeg kommer til å bruke forelesninger til å prate om det. Og kanskje si ekstra ting. Jeg synes det er mye artigere å prate om ekstra ting, for jeg tror dere kan å lese. Og i tillegg så er denne boka her veldig sånn. Gjør det, gjør det, gjør det. Det er nesten som man blir sur. Men det funker immer bra hvis man gidder å gjøre det han sier da. Så det skal vi prøve å gjøre. Så vil labben være sånn at der vil dere gjøre det. Eller dere kan gjøre det hjemme. Men på labben der har dere noen å spørre når det
ikke gjør det som dere venter. Eller når dere ikke ser kommafeilen som dere har, som gjør at dere sitter i 3 timer og ikke får det til. Da er det kjekt å komme på lab. Så laben er et tilbud til det. Det går an å stille spørsmål på Facebook og sånne ting, men lab er utrolig mye mer effektivt. Og så kanskje man finner noen å samarbeide med. Det er mange som snakker om hvordan programmere mest effektivt. Og da er det en retning som kalles parprogrammering. At man gjør det sammen. Og det er ikke uten grunn at det er populært. Så å sitte alene er lite konstruktivt fordi at dere ser ikke feil av dere gjør. Og det tar så lang tid å finne de alene. Har du en kompis, så ser han det med en gang. Hvis ikke, så kan du bruke hjelpelæreren eller meg. Men vi skal i hvert fall gjennom det her. Jeg skal si litt om læreboka etterpå, men la oss hoppe tilbake til... Den her skia her, som ligger på det som vi kaller kursinfo, den er det lenka til fra fronter. Så vi kan ta en tur inn i fronter etterpå, men alt jeg lager, videoer, presentasjoner, oppgaver og sånn, ligger helt åpent her. Sånn så hele verden kan se hva vi holder på med, i stedet for å drive og logge inn på fronter. Og det er bare en sånn politisk ting, det er ikke så viktig, for dere kan jo logge inn på fronter. På den siden her så er det en timeplan. Det er rett og slett den som dere har sett før, og så er det en plan. Og vi kan bare gå kort inn i den planen. Den satte jeg og flikket på i går kveld. Og jeg innså etter at jeg lagde den at vi må nok gå litt fortere frem enn det her. Men det her er en sånn cirka-plan for hvilke oppgaver eller øvelser i pensum vi skal igjennom på hver uke. Og så nå ser jeg at det ble bare 4 uker til øvers, men jeg tror det må bli en 6-7 kanskje, hvor vi kommer til praktisk programmering. Da er det forventet at dere kan en god del, og så skal vi gjøre kule. Ok, det høres litt dumt ut, men vi skal gjøre kule ting med Python. Ok? Vi skal... Okay. Nei, jeg skal ikke komme med noen eksempler, for de er ikke kule, ikke sant? Men vi kan gjøre avanserte, artige ting med Python. Så vi skal på en måte gjøre noe grunnleggende, kjedelig, skrive, og så skal vi bruke det til å gjøre artige ting. Så håper jeg det fungerer, og det kommer til å fungere hvis dere velger å være med hele veien. Hvis dere detter av i begynnelsen her, så blir det veldig kjedelig på slutten, for da får dere ikke til. Og så går det dårlig på eksamen da. Så på den eksamen så får dere ingen hjelpemidler. Dere får med dere selvfølgelig Notepad++, eller det skriver, ja, det er det dere får. Så da får dere såkalt syntax-highlighting, så dere vet når dere skriver rett. Og hvis dere prøver å skrive koden din, så får du jo feilmeldinger fra Python og så videre. Men du har ikke med deg noe kjempestort oppslagsverk, bortsett fra pensumboka. Den får du med. Den her er Learn Python the Hard Way. Men dere får ikke tilgang til Google og sånne ting. Fordi at det her er grunnleggende ting som dere skal ha fått inn i fingrene. Vi skal ikke drive og google for å gjøre de tingene her. Det betyr at oppgavene på eksamen blir ikke sinnsagt vanskelig heller. Så vi skal nok bli enige om det der. Det var en plan. Lukka Facebook-gruppe. Ja. Da vil vi se. Sikkert ikke logget inn på Facebook på den der, men kanskje på den der. Jeg er innom her en gang om dagen. Kanskje to. Så er det en hjelpelærer som er inne her. Og så er det innmari kjekt hvis dere kan hjelpe hverandre. Så bruk det der. Hvis ikke, så leser jeg e-post så lenge jeg er våken. Så lenge jeg er online. Det er ganske ofte. Ikke hele tiden. Og så ikke prøv å bli venner med meg på Facebook. Jeg er ikke venner med noen, holdt jeg på å si. Spesielt ikke dere. Ikke ta det som noen fornærmelse, men det blir jeg bare ikke. Ja, vi får se. For noen fungerer det her kjempebra. For andre så er det ikke noe effektivt. Men det er et tilbud i alle fall. Fronter. Ja, skal vi stikke innom der da. Mange er det som har brukt det før? 80%. Nei, det var mer.
95%. Skal vi se. Kanskje det hjelper hvis det virker også, da. Da blir jeg litt utålmodig. Er det noen som har skaffet seg appen? Det kan dere godt gjøre. Ja, veldig bra. Vi vet ikke om appen er bra enda, men det er veldig bra at du har skaffet. Ok. Det er ikke så nøye med den der appen om den er bra, men den har en bra ting. Det er at den varsler dere når jeg legger ut obligatoriske øvelser. Og den piper eller et eller annet når det nærmer seg frist og sånne ting. Og det er ikke nettstedet veldig bra til. Jeg kommer til å legge ut ny, vanligvis så legger jeg det på Facebook, og jeg pleier å legge nyhet på rommet vårt i fronter. Men jeg tror faktisk den der appen kan løse litt av problemet med at dere ikke får med dere at det er obligatoriske oppgaver ute. Så nå skal jeg finne rommet vårt. Ja, ja, det var jo ikke der da. Da får jeg gå på alle rom. Nå står alle foreleserne og viser deg samtidig, så nå er det sånn utrolig trøkk på fronten. Skal vi se, sånn, så slipper å lete. Og kom igjen. Fortsatt ikke, her nei. Vi får gjøre sånn. Det her rommet det bruker vi til et ting, og det er den der borte. Innlevering står det. Det betyr at alt dere gjør i det kurset her, det skal leveres i fronter. Det er ikke noe vis å sende på e-post til meg, for da får dere en riktig nok høflig e-post tilbake, hvor det står at du skal levere det i fronter. Og det betyr også at alle sammen behandles likt. Den frista som står der, den er for alle sammen. Hvis dere blir syk, dere må i begravelse, det var noe dere bare måtte gjøre på jobb, så er det helt i orden å spørre to dager før. Kan jeg få en utsettelse? Da pleier jeg å si ja. Får jeg spørsmål etter at fristen har gått ut, så er det for sent. Og hvis ikke man har fått bestått alle oppgavene, så slipper man å ta eksamen. Det jeg pleier å gjøre er å gi dere en sjanse selvfølgelig. Det vil være diktatur å holde på sånn, men det er alvor. Det er bare en fordel å lære seg å holde til fristene, og jeg er immer grei hvis dere spør på forhånd. Og jeg klarer også å skjønne at man kan bli plutselig syk rett før en innlevering. Så det er noen gråsoner der, men ikke test meg ut da. Ta heller og jobb stødig og jevnt og trutt. Så innlevering er det vi skal bruke. Også resten her. Hvor ikonene nå mangler fordi at fronter sliter. Det er bare direkte tilbake til kursinfo, videoene på Himold.x, hvor opptak av forelesningene ligger, Facebook, teamplan og så videre. Alle de tingene her ligger på kursinfo, så dere trenger egentlig i det kurset her da, ikke inn på fronter unntatt når dere skal inn og levere. Men det er sikkert andre ting å gjøre der. Ja. Praktiske kjedelige ting, teamplan, forelesninger. Ja. Forelesninger. Jeg har laget en bitteliten forelesning til i dag. Jeg kan ta den etterpå. Den ligger også ute der. Jeg lurer på om vi skal si litt om pensum. Litt om den boka der. Kan du ta den opp igjen bare for moroskyld. Den heter jo Learn Python the Hard Way. Men det er jo selvfølgelig en misvisende titel, for den boka er veldig lett. Men det den betyr er at dere må jobbe. Og det er det som er ofte hardt, det å faktisk måtte gjøre ting. For det tar tid, og når det ikke er så gøy, så er det ikke så gøy. Men da må dere allikevel presse dere gjennom. Jeg så gjennom mange bøker før jeg skulle ta over det kurset her.
Og så datt jeg ned på en sånn veldig lett bok, fordi at jeg liker filosofien hans. Så han tar det med til seg, og han bryr seg ikke om at folk reagerer på det. Det er noen som er intelligente, noen som har programmert før, eller noen som bare tror at de er kjempeflinke, som synes at den boka her er forferdelig. Men den er ikke det. Jobb deg gjennom den, pass på at du kan alt, og så går ting innmari greit. Og jeg skal gi noen hint da. For det første så kan dere, selv om det ikke eksplisitt står da, så kan dere lese introduksjonen selv. Jeg skal bare ta frem starten der. Her. Det er egentlig en linje som burde vært kjempestort. Altså det er tre ferdigheter som vi skal ha. Skal vi ta det så stort at alle sammen klarer å se det? Oi. Legg merke til det første punktet. Reading and writing. Herregud, så essensielt det er å kunne lese. Og det som er med programmering, det er at det holder ikke å ha lest sånn omtrent cirka, kanskje. Og så tar vi en liten utlegg om det. Du må faktisk ha fått med deg nøyaktig hva som stod der, for datamaskinen tilgir dere ikke. Så lese nøyaktige instruksjoner, kjempekjedelig, utrolig viktig. Og det samme, det å kunne skrive, ikke nødvendigvis touch, jeg suger på touch, men jeg er i hvert fall klar å skrive det man har lyst til. Og så kommer den neste irriterende biten, og det er at detaljer er viktig. Det betyr rett og slett at du må konsentrere deg om de små tingene. Og det er der feilet er. Når jeg tar opp komma som eksempel, så er det fordi at det er veldig ofte det der. Hvis dere prøver PHP til våren, så vil dere oppdage at det største feilen dere gjør er et semikolon som mangler på linja. Det er programmering. Jeg treffer en kollega, du har holdt på en halv dag for å finne feilen, og så var det et linjeskift. Så det er mange sånne ting. Og så den siste biten, se forskjeller. Altså se hvorfor virker den koden her. Jeg har jo gjort akkurat det samme her. Men det har du ikke. Du har gjort en bitteliten forskjell. Og etter hvert så vil du bli trent i å se den. Og det den boka her terper dere i, det er nettopp det her. Så det skriver han litt om, og det kan dere få lese selv. Jeg har ikke tenkt å gå gjennom det. Og så skal jeg scrolle helt til slutten av pensum. Oops. Der er det ja, to ting. Jeg kan ta og scrolle litt ned igjen. Advice from an old programmer. Det kan dere også lese. Egentlig skal dere lese det helt til slutt. Men det er lov til å jukse litt og lese det før dere er ferdig. Og jeg skal ta opp høydepunktet i den der. Det er at det er veldig få av dere som kommer til å jobbe med programmering på heltid. Og det er faktisk ikke alltid så gøy heller. For det blir... Det kan faktisk bli kjedelig. For at du bare må tenke på detaljer og... Ikke få gjort noe annet. Men å være en som kan å programmere sammen en hel haug med andre som ikke kan det, det er gøy. Det er bare kjempegøy. Så det må dere prøve. Jeg håper at det er grunnen til at en del av dere er her. Og dere som har lyst til å bli heltidsprogrammerere, supert, vi trenger dere også. Men alle dere andre som får en annen type jobb, og så har med dere den ferdigheten her, yes, det er kult. Også den her, Appendix A, crashkurs, eller... Ja, crashkurs, ja, i kommandolinja. For det er også en annen filosofi som jeg har felles med han som har skrevet læreboka, at verktøyet skal ikke være i veien. Så det betyr at dere skal ikke bruke Eclipse, eller NetBeans, eller Visual Studio, hvis dere vet hva det er. Det er såkalt IDE-er, Integrated Development Environments, altså integrerte utviklingsmiljø, som inneholder alt du trenger, og alt du ikke trenger. Du trenger førekort for å bruke de her tingene. Altså ikke lappen som du har fra før, men en sånn ny lapp. Så det vi har, det er en kommandolinje. Så skriver vi inn det vi skal kjøre, og så får vi et svar ut. Og selvfølgelig så er det jo ikke det som kommer til å bli sluttproduktet når dere kommer ut i verden, men det betyr at det er ingenting for dere å lære. Bortsett fra at dere kanskje har glemt hvordan man, eller kanskje aldri har prøvd kommandolinje en gang. Vi skal ikke bruke den mye, vi skal bare bruke den til å starte programmene våre og kanskje gi noe input. Hvor gammel er du? 32.
Og så får du beskjed om at det er 68 år igjen å leve, for eksempel. Hvem vet? Så poenget er at vi har kjempelette verktøy her, og det er med hensikt. Så kan dere senere, eller utenfor det kurset her, gå tilbake til Visual Studio, Eclipse, NetBeans og drukne der, det er helt i orden. Men vi bruker ikke det. Vi bruker Notepad++, eller tilsvarende teksteditor på det operativsystemet som dere har. Vi skal komme litt tilbake til hva dere har som operativsystem. Men det er greit å se på den der. Og det som jeg liker med kurset her, og læreboka, det er at de lærer dere noe som veldig få kan. Det er noen som har brukt PowerShell. Der var det en igjen, ja. Veldig bra. PowerShell, det er det beste Windows har lagd på 100 år. Eller Microsoft, da, for å være precis. Det er kjempe, kjempe, kjempebra. Men det er ikke noe kurs i PowerShell her, altså, men man liker jo okay. Gamle programmerere som har vært vokst opp for 100 år siden, de liker jo å kritisere Windows for at de har bare pek og klikk, og at det er skikkelig ineffektivt. Men de har altså PowerShell, som du kan styre alt på Windows med, fra kommandene dine. Bare trutt, så skjer det. Og det er faktisk veldig, veldig bra. Så for de av dere som skal ta serverdrift i tillegg, så får du litt bonus da, for der også er det kommandolinja. For der skal vi jo da faktisk drifte servere, og tro det eller ei, der er det ikke pek eller klikk. Der er alt tekstbasert og kommandolinjebasert. Til og med Microsoft gikk tilbake på det og ga seg på, når Windows Server 2008 kom, så slutta de med pek og klikk. Da var det kommandolinja som var det grunnleggende, og så var det sånn at for de som ikke klarte å lære seg det, så fikk du tilgang til litt av funksjonaliteten ved pek og klikk. Riktig nok så var det litt, sikkert over 50%, men det er et poeng. Så skyt meg, dere må gjennom det her. Ja. Er det noe mer glupe ting om det her? Det var et eller annet jeg følte jeg skulle si, før jeg skulle ta første forelesning. Ja, kan ta sånne kjedelige ting. Det blir cirka 10 innleveringer, obligatoriske oppgaver i løpet av semesteret. Det blir typisk levert ut på den forelesningen her, eller litt før forelesningen, sånn at dere har mandag ettermiddag til å sette dere inn. Og så har dere lab på tirsdag. Jeg kan til og med tenke seg at jeg legger den ut på fredag. Jeg har ikke helt bestemt meg da, men poenget er at dere får cirka en uke på hver oppgave. Og det er lagt opp sånn at dere alltid får to labber, sånn at dere får litt sånn hjelp til å se på det. Og noen av dem blir veldig enkel. Sånn som den første kommer sannsynligvis til å bli å konvertere fra Celsius til Fahrenheit, og det klarer vi på kalkulator også. Men det er på mange jeg bare har gjort det. Så på en måte, læreboka er jo yngre, og så har vi praktiske oppgaver i tillegg. For å holde på. Og sånn kjører vi. Og det var vel det viktigste. Bare ta forelesningen, ja. Så kommer jeg sikkert på det veldig lure jeg skulle si etterpå. Ja, nå kom jeg på det. Veldig bra. Det var en verktøy. Vi skal som sagt ikke bruke noe sånn her IDE. Vi skal bruke kommandolinja. Og så sa jeg noe om operativsystem. I det kurset her så kan dere bruke hva pokker dere vil. Det betyr at dere må gjerne komme dragende med en Mac, som er fantastisk kjekt, eller med en maskin som dere kjører Linux på, eller en som kjører Windows på. Det har ingenting å si. Python er gratis programvare som er tilgjengelig for alle operativsystem. På Linux er det allerede installert. På Mac så kan du skaffe det på mange måter. Kanskje den beste måten er å bli kjent med noe som heter Homebrew, som gir dere tilgang til alt som er av gratis og fri programvare, bare ved et liten kommando, så bare installerer den alt det dere har lyst på, i stedet for å gå og hente det mange steder. Det kalles en pakkebehandler. Det har ikke Windows skjønt i det hele tatt. Skal du ha installert forskjellige ting på Windows, så må du gå ut og hente et verktøy der, og et verktøy der. Altså alt det som ikke er produsert av Microsoft. Men Windows har noe PowerShell, så det går helt fint der også. Så jeg legger ingen føringer på hva dere velger. Men siden Mac har Unix i bunnen, så liker jeg jo det best da, hvis jeg ikke kan få Linux.
På en måte Mac har begge deler. Det har pek og klikk og brukervennlighet. Men den har også ting i standardpakka si for den avanserte brukeren. Så, men jeg har ikke noe. Så på denne PC-en her er Windows. På en hel haug med servere så har jeg FreeBSD og Linux og litt forskjellig. Og jeg har ingen Mac, men det er bare fordi at høyskolen ikke støtter det. Så bruk akkurat hva dere vil. Det eneste generelle jeg vil si er at dere må ha tilgang til en PC med Excel, fordi dere skal ha et kurs som heter, ja, hva heter det? IB 120 i alle fall. Fra data til, nei, hva heter det? Husker ikke, helt hjerneppe. Pengene der trenger dere tilgang til Excel. Hvis dere ikke har det på egen laptop og så videre, så må dere bruke labben. Men det er ikke ført i våren, så det er god tid å tenke på det. Skriveverktøyet vårt er en såkalt teksteditor. Da må dere bruke en god en. Det betyr ikke Notepad som følger med Windows. Det er det verste programmet som noensinne er lagd. Og at ikke de har byttet det ut, det er rett og slett trist. For det gjør at folk har et sånn utrolig dårlig inntrykk av å redigere tekstfiler. Så lærebok anbefaler Notepad++. Og det har jeg installert, men det finnes massevis der ute som dere kan bruke. Men ikke kjøp noe. Okay? Ikke betal $50 for et eller annet. Det er så mye fin, gratis og fri programvare der ute, at, sånn som Notepad++, at dere skal ikke kaste bort penger. Det kan dere bruke på mye annet. På Mac så er det også masse å velge mellom. Læreboka anbefaler vel den som heter Text Wrangler. Jeg har ikke brukt den, men den er helt sikkert fin. Og på Linux, der er det krig om hva som er best, så det skal jeg ikke uttale meg om. Jeg bruker Vim. Men da tar vi og går gjennom den lille jeg skulle si på forelesning. Den ligger der. Skal vi se om jeg kan gjøre sånn. Ja. Nå har vi riktig klokke der borte også. Tusen takk. Ja. Jeg tror jeg har sagt det meste. Hva som er målet. Og det er rett og slett å lære seg å programmere. Jeg har ikke noen andre ambisjoner for dere enn å gjøre det. Og har vi fått til det, så er det stor suksess. Det betyr, det har jeg ikke skrevet her, men det betyr for eksempel at vi kommer til å hoppe over avanserte ting som mønster, eller såkalt patterns. Når man skal programmere, så er det mange standardproblemer som dukker opp. Og da finnes det standardløsninger. Det betyr altså at det finnes standardmåter å løse problemet på. Det kaller man et mønster. Og det finnes massevis av sånne. Og vi kunne hatt et helt, sikkert flere kurs om det. Det hopper jeg elegant over. Hvis jeg nevner en bisetning, så må dere lukke ørene, for det skal dere ikke høre noe om. For målet her er å bare lære å programmere. Har vi fått til det, så er det helt supert. I tillegg, ja, der skal det stå tilstøtende, ikke tilstående. Det er litt forskjellig. Tilstøtende programvare som vi bruker. Det betyr at dere skal lære om versjonskontroll, for eksempel. Det står det ikke noe om i pensumboka. Dere skal lære om testing. Det står det noe om i læreboka. Det kommer vel kanskje her. Så det vi skal innom, det er enkle programmeringsting. Okay, hva er det? Jo, det er variabler, funksjoner, såkalte kontrollstrukturer. Hvis så skjer det noe. Og hvis ikke, så skjer det noe annet, ikke sant? Eller ei løkke. 10 ganger skal vi gjøre det her. Eller hvis det her er sant, så skal vi gjøre det her igjen og igjen. De her kontrollstrukturene er det vi trenger. Og det er i utgangspunktet veldig enkelt, men det krever litt tilvenning. I tillegg til det her så går denne læreboka innom objektorientert programmering. Og det er kjekt. Vi kommer ikke til å bruke mye tid på det, men alle store system bruker objektorientering. Lager dere små system, så er det ikke noe grunn for det. Objektorientering er en abstraksjon som gjør alt vanskeligere, men noen problemer, for eksempel å lage datasystemet til NAV eller politiet eller whatever, er så vanskelig at du må bruke
abstraksjoner for å ha oversikt. Så da bruker man objektorientering. Så Python har støtte for objektorientering som en standard del. Så vi er innom det, og det er jeg glad for. Så skal vi innom testing. Og det er det mange lærebøker som hopper elegant over, men vi skal se kort på det. Og ideen der, det er rett og slett at når dere har lagd første utgave av programmet ditt, så gjør det kanskje akkurat det du vil, og så begynner du å flikke på det, og så introduserer du feil som du ikke oppdager. Hvis du da lager tester som tester at koden din gjør sånn som du vil, så vil du fange de feilene. Så det er noe som heter TDD, Test Driven Development. De tar det helt ut. De skriver testene først. De skriver ikke kode i det hele tatt. De skriver testen først, og så skriver de koden etterpå som tilfredsstiller testen. Det skal ikke vi gjøre. Men poenget er bare at det her testing blir mer og mer viktig, fordi at vi, i hvert fall hvis dere kommer liksom og blir ordentlige programmerere, så lager dere ikke tegneserieprogram, dere lager avanserte program som det er umulig å holde oversikt over, hvis ikke man hjelper til litt. Og så skal vi ha versjonskontroll. Neste forelesning skal jeg skifte kontrastfarger her på presentasjonen min, så dere ser. Opptaket blir bra da. Versjonskontroll, hva er greia med det? Det er rett og slett å holde styr på utviklingen av programmet ditt. Når dere holder på med Word, så kan dere jo slå på spor endringer, for eksempel. Eller dere har kanskje opplevd det her å lagre dokumenter med forskjellig dato på. Eller så har dere kanskje opplevd å ikke ha kontroll i det hele tatt, og mistet masse av det dere har gjort. Versjonskontroll gjør at dere kan lagre en tilstand som dere synes var ok. Ja, den koden her synes jeg var fin. Og så kan dere kladde videre. Og så kan dere enten si at ja, nå har jeg kommet til et punkt hvor jeg synes at det var bra igjen, og så kan dere lagre der. Eller så kan dere si at det jeg har gjort nå, det er bare søppel. Ta meg tilbake til start. Eller så kan dere faktisk oppdage at de fire siste tingene som jeg lagret, som jeg trodde var bra, det var faktisk også bare søppel. La meg gå 5 steg tilbake. Og det her er essensielt, for det betyr at da kan dere slippe å være redd. Det betyr at dere bare kan kjøre på. Bare dere husker og av og til vurdere om det her er en tilstand som jeg har lyst til å ta vare på. Så det er ikke autolagring, men det er rett og slett, nå har jeg en versjon som jeg synes er gunstig å ta vare på. Vi skal lære det systemet som heter Git. State of the art, det beste som finnes. Gratis. Åpen kildekode. Det er såkalt distribuert system, som betyr at du kan kjøre det lokalt på din maskin. Og det er kjempekjekt at du faktisk kan ha versjonskontroll på det du holder på med på din egen maskin. Men du kan i tillegg velge å knytte det til en server. Og det er av to grunner. For det første, på serveren så vil det da være en backup. Og for det andre så kan du dele det med andre folk, så man kan samarbeide på prosjekter. Så nå skal jeg skrive noe på tavla. Og så skal jeg si det høyt da, sånn som de som ser opptak får det med seg. GitHub. Det finnes flere sånne tjenester, men det er kanskje den beste. Det er rett og slett en hub for prosjekter som bruker Git. Og hvis dere velger å gjøre ting med åpen kildekode, sånn så andre folk kan bruke det dere har brukt, så er det gratis for dere å ha konto der. Og hvis dere har lyst til å bli programmerere, hvis det er det dere har lyst til å bli, så må dere ha konto der. Hvis dere ikke er helt sikre, så bør dere ha konto der. Hvis dere vet at dere bare skal holde på med makroer i Excel etterpå, så skal dere få slippe. Men det er utrolig kult. Jeg kommer til å vise dere litt om det underveis, men jeg kommer mest til å bruke det lokalt. For det er der å vite at jeg kan angre meg, jeg kan gå tilbake, og kanskje det aller beste, jeg kan se hva jeg har endret siden sist. Det er helt fantastisk. Så det skal jeg håpe at jeg klarer å overbevise dere om at dere ikke kan leve uten. Og det der kan dere bruke i alle kurs. Det fungerer best på tekstfiler. For da, med tekstfiler så kan du da få se forskjellen mellom de forskjellige versjonene. Så du kan faktisk se hva som er endret. Bruker du det til en PowerPoint, som er en binær fil for eksempel, eller en Word-fil,
så kan du ikke sammenligne endringene. For da får du ut binære data, og det er ikke noe særlig. Men du kan faktisk bruke Git helt fint til å lagre forskjellige utgaver av Word-fila di, i stedet for å ha 14 filer med 7. juli, 18. august, 5. september og så videre, så kan du bruke det her til å lagre. Så det må vi lære oss. Hvordan er kurset organisert? To forelesninger, mandag på det tidspunktet vi er nå, og onsdag tidlig på morgenen. Og i utgangspunktet så holder vi oss her. Været blir jo dårligere, og da blir lufta her inne bedre, så vi overlever hvis det blir så mange som det her. Blir det enda mer populært, ja, så flytter vi til større rom. Så er det lab, så på tirsdager fra 9 til 11, der er det hjelpelærer Lars som kommer. Og på de her onsdagene, så må dere treffe meg enda en gang. Det blir mye meg da, men dere overlever det også. Dere går så mye på lab som dere ønsker, men jeg bare sier at det er utrolig mye mer effektivt å få hjelp ansikt til ansikt, enn å sitte og knote meldinger på e-post eller Facebook. Og sender dere for avanserte problemer på de kanalene der, så blir dere bedt om å møte opp i labben. Så i morgen for eksempel, så vil de fleste av dere egentlig ikke ha behov, fordi at dere klarer å installere Python, det sa jeg Python, ja. Dere klarer å installere Python selv, og dere klarer å gjøre de to første øvingene, men kanskje dere kjørte dere fast og ville ha hjelp allikevel. Men denne uka her, den er en soft start, så jeg forventer ikke mange på labben i morgen. Og på onsdag så er det jo introduksjonsdag, hvor vi skal prate om andre ting. Så da blir det bare den forelesningen her. Men ellers så er det det opplegget her, og cirka 10 obligatoriske oppgaver. Og de er uten karakter, men kravet for å få bestått er ganske strengt. Typisk så vil det ligge på en C hvis dere har lyst til å regne med det, eller hvis dere har lyst til å regne prosent, så er det cirka 60%. Eller en eller annen skala som dere har lyst til å ha. Generelt så pleier jeg å bruke sunn fornuft, som betyr at hvis jeg ser at dere har gjort en innsats, så drar det opp. Ser jeg at dere har slurvet, så trekker det ned. Har dere kopiert kompisen sin, og jeg oppdager det, så får dere beskjed om at plagiering ikke er lov, og neste gang så går dere på huet ut. Men essensen er egentlig at det er veldig, veldig, veldig dumt å lure dere selv. Så gjør tingene selv da. Gjerne prat med kompiser og diskutere løsninger, men gjør det selv. Så hvordan kommer vi i gang? Dere har jo vært knallflinke, for dere er her i dag. Og det er en god start. Det neste dere skal gjøre, det er øvelse 0, som altså er installering av programvare. Øvelse 1 er å skrive ut noen setninger ved hjelp av Python. Og øvelse 2 var vel omtrent det samme. Da har dere sannsynligvis såpass god tid at dere kan bruke den ekstra tida i løpet av uka til å bli kjent med kommandolinja. Enten PowerShell hvis dere bruker Windows, eller det som bare heter terminal i Mac. Ja, og på Linux så heter det også terminal, eller bash, eller hva dere har lyst til å kalle det. Ja, og da tror jeg var ferdig med forelesningen egentlig for i dag. Før jeg legger på røret, så stopper opptaket, så må jeg sjekke, er det noen spørsmål som de på opptaket også må høre? Nei. Da takker jeg for oppmøtet. Og så etter pausen så vil jeg prøve å installere Python live og se at det funker. Og det kommer jeg til å ta opp. Jeg kommer til å gjøre det her, og de som har lyst til å se på, det må gjerne bare sitte og se på. Men jeg gjør det i hvert fall. Og de som har tiltro til at man får til det selv, de kan få lov til å gå ut i det fine været. Og hvis man ikke fikk det til, så kan man se opptaket og undre som jeg fikk det til. Så da sier jeg bare takk for oppmøtet.